YouTube, det her er Pure Productions, er jo med roboten Toto, og i dag så gjør jeg egentlig noe litt spesielt. Jeg fant et program på mobilen som gjør at jeg kan filme mobilen og laste opp derfra til YouTube. I dag så filmer jeg episode 2 av at vi går til Bucket Plugins. Men det skjedde en feil med videoen, så da er jeg nødt til å prøve å filme den for tredje gang. Hvis det ikke går, da må jeg prøve å se om jeg finner et nytt filmeprogram. Jeg burde egentlig kanskje si hva jeg holder på med. Jeg tenkte å lage en oppdateringsvideo. Det er å bare filme. Egentlig ikke noe spesielt, jeg bare snakker. For at dere skal vite litt mer hva vi hjelper med, og hva som skjer og sånne ting. Jeg forklarte egentlig ting ganske nøye i videoen, men når dere ikke vil, så vil dere ikke. I hvert fall, vi hjelper på å lage logo. Og jeg tenkte egentlig å vente til logoen var ferdig, før jeg la ut noen nye videoer. Men det går litt tregt. I tillegg til at nå har den klikket på en måte, det filmeprogrammet, så det bare lagrer liksom musetastene mine. Litt kjipt. Jeg ligger der i senga. Bare informere litt om hva vi hjelper med, bare sånn kjapt. Som jeg kommer til å legge ut, ja, stort sett, når det er noe nytt å fortelle. Så det kan jo være litt greit å få med seg mer. Hvis du har lyst til å vite hvorfor og hva og sånn, så må du bare kommentere under dem her. Jeg tenker meg at hvis det ikke handler om noe spesielt til de andre videoene, som koding og sånn, så kan du spørre generelt om ting her hvis du ikke har lyst til å sende en privat melding. Så da tenker jeg egentlig bare at jeg runder av, ja, den ikke akkurat videobloggen, men jeg har bare en liten oppdateringssnutt. Så da ses vi vel i en neste episode av Bucket Plugins eller oppdateringsvideo. Ha det!